Velkommen til Nasjonalbiblioteket i Oslo og direktesendingen vår her i kveld. Mitt navn Ida Wernsen. Jeg leder for kulturformidlingen, og jeg står her sammen med bokhistoriker og kollega Anne Eidsfeldt. Og vi har denne sendingen i anledning at det 500 år siden den første norske boken ble trykket. Vi skal nå ta med dere inn i utstillingen Stramme bind og løse typer av stramme bind. Og Anne, du forskningsbibliotekar og fagansvarlig for denne utstillingen. Og hvilke store linjer det som trekkes opp i den norske bokhistorien her i dette rommet? I dette rommet så har vi forsøkt å vise hva som kjennetegner og hva som har kjennetegnet den trykte boka som medium. Og det jo en rekke trekk, for eksempel bokformater, små og store bøker, det skriftgrupper, det bokillustrasjoner, det papir, og det bokbind, både håndbundne bokbind og maskinlagde forlagsbind. Men utstillingen viser også noe annet, nemlig at form også skaper mening. For det ingen tekster som har kommet ut eller trykt som ikke har en form. Man har brukt forskjellige skriftgrupper, man har brukt forskjellige formater. Og disse formene, eller materialitet som vi gjerne også kan kalle det, har påvirket leserens forståelse og tolkning av teksten. Og bøker har jo omtrent vært uforandret nå snart i 600 år, siden Gutenberg oppfant boktrykkekunsten med løse typer og en trykkpresse som kan ha sett akkurat slik ut. Og bøkene har nesten ikke forandret form siden den gang. Det klart, den gangen så var det et skikkelig paradigmeskifte. Da hadde man jo skrevet bøker for hånd, skrevet av bok for bok på hånd. Med en slik trykkpresse så kunne man da trykke helt like bøker i et mye større antal og en mye hurtigere tempo enn man kunne klart tidligere. Men spørsmålet om ikke vi nå står overfor et nytt paradigmeskifte med lesebrettet. Men det skal vi komme tilbake til helt til slutt. Og før vi fortsetter nå, så det slik at fordi vi sender på Facebook, så har dere full mulighet til å legge en spørsmål, og ikke minst også legge en kommentar og si hvor dere følger oss fra i Norge eller andre steder. Og så skal vi forsøke å besvare noen av disse spørsmålene mot slutten av sendingen, og så tar vi resten etter sendingen. Men aller først, Anne, hvor det den norske trykte bokhistorien begynner? Den begynner i Her viser vi de to første bøkene som ble trykt for Norge i 1519. Jeg sier for Norge, for den ble jo ikke trykt i Norge, for i 1519 så var det ikke noe trykkpress i Norge. Men vi hadde en erkebiskop, Erik Valkendorf, som på sine reiser rundt i den norske kirkeprovinsen, som ikke bare inkluderte Norge, men også Island og Færøyene, oppdaget at bøkene som var ved kirkene var i svært dårlig forfatning. Mange var håndskrevne, noen var slitte, og for eksempel denne messeboken vi ser her, den var beregnet for andre kirkeprovinser og inkluderte ikke engang de norske helgenene. Derfor så ville Valkendorf ta i bruk denne nye trykkekunsten og trykke helt like bøker som skulle brukes i den norske kirkeprovinsen, og det var to bøker. Og det ene, det den vi ser her. Det en messebok som skulle da ligge på alteret og som inneholder messen for vanlig messe, men også for høytider. Den var stor slik at presten lettere skulle lese skriften som sto her på latin. Det var det som var kirkens skriftspråk på den tiden, i katolsk tid. Og bokstavene gotiske. Her ser vi et oppslag som begynnelsen på nattverden. Og på venstre side her så ser vi en stor illustrasjon, og det et tresnitt. Og det ser jo at det Jesus på korset. Men hvis vi ser nærmere etter, så ser vi at korset et såkalt T-kors. Og når vi ser på teksten som begynner på neste side, så ser vi at T-korset en T som fungerer som første bokstaven i neste ord, som T igitur clementissime pater, altså også deg mildeste far. Så denne T-en danner altså første bokstav i neste ord. Og akkurat dette illustrasjonen finner vi også i de håndskrevne missalene. Det ser også at det en åpning her for en insignial. Og i de nordiske tilsvarende bøker så denne insignialen trykt, og andre steder så de
håndtegnet inn sånn som det var vanlig i de første bøkene. Og hvorfor de ikke har gjort akkurat dette med Sale Nedrøs Jense, det vet vi ikke, og det er fortsatt en gåte. Men denne ble trykt i København. Mm. Og der er det en til, det er mye mindre enn. Ja, den er mye mindre, og det var fordi dette er en bønnebok, som inneholder tidebønnene som presten skulle lese i løpet av døgnet. Og den skulle jo ha et mye mer praktisk format, slik at han kunne ha den i vesker og i lommer og bære den med seg. Det er et nydelig prakteksemplar som vi ser her. Den er trykt i Paris faktisk. Og den har også gjennomillustrert med tresnitt, som vi ser her med nydelige rammer rundt teksten. Dette er en stor og en liten bok, men vi har mange andre formater også. Ja, vi kan gå bort her til seksjonen for formater. I tidlig nytid så ble bøkene trykt i forskjellige formater. Og det kom av at, for eksempel hvis vi kan se på bare kort på den tavlen her, så ser vi at trykkarkene som dannet utgangspunktet for boka ble valgt, altså man måtte bestemme formatet før man skulle trykke teksten. Og hvis man skulle ha et stort format, så bare brettet man trykkarket en gang. Skulle man ha, det ble folio, skulle man ha et mindre format, så falset man eller brettet arket to ganger, da fikk man en kvart format, og så videre, nedover til oktav, dodes og cedes, som er det minste formatet. Og siden vi snakket om norske bøker og formater, så kan vi gå bort igjen til monteret her. Den lille boken her, som er en cedes, det er en av de minste bøkene, og det er den første boken som blir trykt i Norge. Og det er en almanakk for 1644. Boktrykkeren som hadde nettopp kommet opp fra København opp til Kristiania på den tiden, ønsket å tjene en slump penger, og valgte da å utgi en almanakk, for det var de fleste som var interessert å kjøpe. Og han brukte veldig lite papir, fordi papir var den dyreste høyeste omkostningen på denne tiden når man skulle lage bøker. Man regner med at det kunne være opp til 50% av utgiftene gikk til innkjøp av papir. Så dess mindre boken var, dess mindre papir man brukte, dess billigere ble den. I motsatt tilfelle så ser vi denne store boken her i folio på mange hundre sider. Den var ikke billig, hverken å produsere eller å kjøpe. Så formatet var knyttet til tekstsjanger, til pris og lesesituasjoner. Men hva står det i denne almanakken da? Jo, akkurat her har vi åpnet opp på september måned, og det er en dag, en linje for hver dag. Og det står altså oversikt over månedenes dager, og det står når det er lurt å ta bad, når man skulle koppsettes, og så videre, og så videre. Og så avsluttes det alltid med et lite vers. Men det som er morsomt med denne tidens almanakker, det er at de også inneholder en prognostikon, et slags sånn fremsynt om hva som skal skje i løpet av året. Og ikke bare er det markedsdager og slike ting, men har også en værmelding for hele 1644. Hele året? Hele året. Fantastisk. Ja. Er dette en almanakk som var ment for... Du har en trykt tekst ved siden av kanskje viser og sånne ting, for det kan jeg legge til Tyge Nilsson som trykket denne i 1644. Han trykket også to viser, som vi vet om da. Men det er helt utrolig at denne her er bevart, fordi at dette her er jo sånn bruk og kast litteratur. Altså, nå 1644 over, så tar man jo ikke vare på den. I hvert fall, det gjør ikke vi i dag. Men det ene eksemplaret vi kjenner i Norge er det som ligger der. Selv om det er ulike formater i dette monteret her, så har de jo det til felles at det er et firkantet format. Men vi har et eksempel her på noe ganske annet. Ja, her i dette monteret her så viser vi forskjellig bruk av formater. Og for å trekke det opp til vår tid da, så synes jeg det var så morsomt å vise frem denne boken her av Ragnar Hovland, utgitt på Samlaget i 1997. Og den heter Halve sanninga i tre versjoner, og det er jo, viser jo også formatet. Den er halv. Og det er en historie som fortelles av tre forskjellige personer, så det blir også en trekant ut av denne her. Så dette her er virkelig forbindelse mellom innhold og format da, i dette eksempelet her. Men hvordan har skrifttypene utviklet seg i takt med boktrykkekunsten? Jo, hvis vi er rundt 1500 da,
rundt år 1500, 1600, 1700-tallet, så ble det slik i Europa at i Nord-Europa så trykket man tekster på morsmålet i en skriftgruppe som vi kaller for gotisk. Litt smale, spisse bokstaver. Mens i Sør-Europa så brukte man antikva, og det den skriftgruppen vi kjenner i dag, ikke sant? Som New Times Roman for eksempel. Ja. Men her i Nord-Europa så trykket man også tekster på antikva straks teksten skulle skrives eller trykkes på latin eller på fransk. Eller hvis det bare var et ord på fransk inne i den danske teksten, så måtte man finne frem antikvaskriften. Og her ser vi eksempler på tekster trykt med gotiske bokstaver. Det første her en bok, en likpreken faktisk, trykt i Kristiania på midten av 1600-tallet. Og under her så ser vi Jan van Hysums blomsterstykke av Wergeland på 1840, trykt i 1840, og brukes også gotiske bokstaver. Og her ser vi også et eksempel på det jeg snakket om i sted. Det også et Kristiania-trykk fra 1600-tallet. Geologica Norvegica heter det. Og da denne teksten som på latin med antikvaskrift. Mens resten som på dansk da fraktur. Eller gotisk bokstaver da, kan vi også si. Og her det et mye mer moderne preg i den skriften vi ser her. På 30-tallet så skjøt opp en ny retning i Tyskland i mellomkrigstiden som het oversatt på norsk den nye typografien. Og det henger jo egentlig sammen med funksjonalisme og hvor man da ville ha en mer funksjonell formgiving på gjenstander og hus, men også innenfor typografien. Og da, man ønsket da en mye klarere og renere skriftgruppe eller en form på skriften enn antikva og gotisk bokstaver. Og da hentet man frem denne bokstavformen som vi kaller for grotesk. Den så egentlig dagens lys i England på begynnelsen av 1800-tallet, men den ble veldig populær nå. Og den har ikke disse, hva skal jeg si, små vingene som man finner på antikva som står opp og nede på bokstavene. Og alle linjene i bokstaven helt like. Det ingen tykke og tynne streker sånn som du ser i antikva. Og så ønsket man også å rydde opp på titelsiden, at den skulle være ren, og man så bort fra denne midtaksen på titelsiden som vi har sett på de andre bøkene, og var veldig opptatt av asymmetri, sånn som vi ser her. Dette to utgaver av norsk boktrykkalender fra 1931 og 1932. Typografene var jo tidlig ute med å hente inn nye trender. En annen ting som man også ønsket, det var å bli mest radikale, og ikke bruke store bokstaver, altså versaler. Og i Tyskland, hvor man på denne tiden fortsatt brukte gotiske bokstaver, så var jo det veldig, og ikke minst også store bokstaver i substantiv som de fortsatt har, så var jo det veldig radikalt. Og også gå over til denne skriften. Her ser vi i boktrykkalenderen at hele brødskriften med grotesk, men i norske trykk så brukte man som regel bare grotesken på forsider. Og ikke så mye bøker egentlig, men kanskje mest på plakater og reklame og annonser og slike ting. Grotesk var liksom det moderne, moderne skrift, kan man si. Men la oss se på neste måneder her, for her dette tatt litt videre. Ja. Grotesken kunne også brukes, altså groteske, altså bokstavgruppen grotesk kunne også brukes i plakater og i agitasjon. Og disse tyske formgiverne på 30-tallet, de var ganske venstre-radikale, og de var jo mot det konservative som antikvaen sto for. I Norge så ble også grotesk brukt på for å skape agitasjon. Og her har vi et godt eksempel med Arnulf Øverlands bok, paragraf 142, Kjetteprosessen. Dette var et foredrag han holdt i Studentersamfunnet, hvor han gikk veldig sterkt ut mot kirken. Og Øverland var jo på den tiden selv ganske radikal. Han var jo medlem av det kommunistiske partiet Mot Dag. Og Mot Dag hadde også et eget forlag som het Fram Forlag. Og her ser vi et godt eksempel på hvordan denne grotesken nesten som en sånn plakat for denne boken. Veldig typisk med grotesk bokstaver her. Men det er jo ikke bare skrift vi har i bøker. Nei.
illustrasjoner har jo også blitt utviklet treteknisk ja. Gjennom bokhistorien. Ja. Mm. I dette montret her så viser vi de mest brukte illustrasjonsteknikkene opp gjennom tidene. Og det første vi ser her borte, øverst her, det tresnitt. Det var veldig enkelt, for det kunne sette sammen med blysatsen. Og så fikk vi også etter hvert kobberstikk. Og vi har akvatint helt øverst her, og under her så ser vi da en litografi, hvor både skriften og illustrasjonen her litografert. Og så fikk vi det veldig utbredte xylografiet helt øverst her, som også var veldig lett å sette sammen med blysats. Og til slutt her med fram over Polhavet av Nansen, fotografiet. Med en egen teknikk som heter autotopi, så kunne man klare å trykke fotografiet, eller autotopien, eller kopien av fotografiet, da, sammen med blysats. Og det en veldig tidlig eksempel på det her fra 1890-årene. Skal vi se litt nærmere på de to første her? Ja, det veldig spennende, fordi, som jeg sa, det var veldig enkelt å trykke tekst med tresnitt. Man kunne sette selve treblokken, man hadde jo skåret illustrasjonen ut i en treblokk og satt den sammen med blysatsen. Men jeg synes det trykket som under her veldig spennende. Begge disse to jo trykt i Christiania. Under her det en rebus, teksten på latin, og det en rebus over ekteskapet. Så dette her jo ikke ment for hvermannsen i Christiania. Det laget av en prest, og illustrasjonene også utført av en prest, Didrik Mus. Og det veldig morsomt å se på disse figurene, fordi det jo masse som forsvunnet, det jo 400 år gammelt. Men det som mest fascinerende med dette trykket her, det at det et veldig avansert trykk. Fordi at når man skulle trykke en kobbertrykkplate, når man hadde risset illustrasjonen inn i platen, og så måtte man ha på sverte som gikk ned i disse rillene, og så hadde man papir oppe, og så skulle man trykke dette. Og slik illustrasjon kunne man ikke trykke en vanlig boktrykkpresse. Det var ikke stort nok press. Man måtte ha en egen kobberstikkpresse. Men det som spesielt med Gestus Sufficus heter dette trykket, titlen på denne boka, det at det både kobbertrykk og boktrykk. Mm. Og da har det vært veldig komplisert at man trykker det ene, sånn som på siden her, men har jo tekst. Det måtte trykkes på en vanlig boktrykkpresse, med selve platen som vi ser omrisset, og det sånn grå skravert under der, det trykt på en kobbertrykkpresse. Så spørsmålet, hadde boktrykkeren på denne tiden i Christiania en kobbertrykkpresse? Det vet vi veldig lite om, dette veldig utforsket. Det bare noen få bøker på midten av 1600-tallet som har kobberstikk som trykt i Christiania. Ellers måtte man jo sende dem ned til trykking i København, og så få dem opp igjen her. Så det synes jeg veldig spennende, det trykket der. Du, la oss se litt på et par utgaver her av en barnebok. Ja. Hadde de andre målgrupper enn kanskje bare barn? Ja. I denne måneden her så prøver jeg å vise hvordan bokillustrasjoner kan vitne om forskjellige publiseringskontekster. Og her har vi et godt eksempel da, som du nevner i en barnebok. Det Snorre Sel, en fabel i bilder for barn og voksne som kom ut i 1941. Trykt av, eller skrevet av Fridtjof Selen. Dette jo, som titlen sier, en fabel for barn og voksne, for det her har det nemlig politiske undertoner. Det ikke bare en barnebok om Snorre Sel. Snorre Sel da symbolet på Norge, altså hele den fortellingen her, og alle de farer Snorre Sel møter. Valrossen Barth av England som skal hjelpe ham, men du har skumle spekkhoggere og andre skumle dyr som da representerer Tyskland og nazistiske overløper og Sovjetunionen og så videre. Men når vi ser på illustrasjonen her, og den helt i begynnelsen av boken, hvor den glade Snorre Sel leker, så ser vi at han leker på Norge. Ja. Mm. Denne ble jo straks sensurert av okkupasjonsmaktene, men den ble veldig populær. Og også etter krigen kom den ut i mange utgaver. Derfor så har vi vist en utgave fra 1972, som illustrert i en helt annen tid. Og her ser du at den mer moderne. Det vel Bæle som har illustrert den.
Og her finner vi ingen konnotasjoner til Norge eller noe som helst. Den politiske budskapet er borte, og titlen heter også bare Snorri Sel. Det er ikke lenger en fabel for voksne som den første utgaven hadde. Ja. Men du, her har vi jo et veldig fint papir, fordi ja. Det er trykket på fire farger. Ja. Men utviklingen av papiret, ja. Hvordan ser den ut? Jo, Norge begynte å produsere papir allerede, ikke allerede, men jo, litt tidlig, 1695, ble Bense papirmølle etablert i Kristiania. På den tiden så lagde man papir av tekstilfibre. Det vil si at man samlet inn kluter, særlig klær, da, av lin, hamp, kanskje etter hvert bomull, også når det kom på markedet på 1700-tallet, så sorterte man det og rev det opp i filler, lot det ligge og gjære, stampet det med en sånn hollender som det heter, så det ble skikkelig hugget opp og delt i små biter, og så ble det en skikkelig grøt, og så helte man på vann. Og i denne suppen, kan man si, da, så tok man ned en sånn ramme som dette her, som vi ser tegningen her, og den rammen da hadde metalltråder på kryss og tvers, som vi kaller for bunn- og kjedelinjer, som vi ser så vidt her. Og man kunne også lage en liten figur her som var da symbolet på papirmøllen. Og her ser vi Bense Bruks vannmerke, nemlig det norske løvet med øks og løve som vi ser her. Så dyppet man det ned i karret med papirmassen og lot vannet renne av. Og så tørket man det og tok det opp og la det til press. Og så måtte man lime papiret for at blekk og sverte skulle holde seg, slik ikke at det ikke er blødd eller rant ut over papiret. Ja. Vi ser noen eksempler her på litt ulike papirkvalitet. Ja. På dette lysbordet her så har vi lagt frem to eksempler på håndlaget papir. Det første eksemplaret her, eller eksempelet her, det er et veldig fint papir. Det er klart og rent, og det er ikke noe ulumskheter i det. Og vi ser også at det har et vannmerke. EPF er ikke papirfabrikk. Og det er nok et mye dyre papir enn det andre papiret som vi ser ligger her nede. Her ser det er grovt. Her ser du det er urent, det er grovt, og det er rester etter klutene og fillene. Kanskje litt grove kluter, kanskje det er til og med litt hamp. Veldig urent. Og du ser også her at på her ser du faktisk trykkarket som vi snakket om innledningsvis, som er brettet. Slik at vi får en oktav på åtte sider på den ene siden og åtte på den andre siden. Mm. Og det her skulle være var en skillingsvise. Og de skulle jo ikke være så dyre, så derfor så har jeg heller ikke brukt godt, dyrt papir på en slik skillingsvise. Men dette veldig gulbrune papiret her jo, da? Jo, etter hvert utover på 1800-tallet så ble det manko faktisk på kluter. Og man eksperimenterte og fant frem til andre måter å lage papir på, ved å bruke trefibre i stedet, altså trær. I trærne så er det et stoff som heter lignin, og det holder jo treet opp og gjør det fleksibelt og slike ting. Men når ligninene kommer i det ferdiglagde papiret, så bryter det til slutt papiret ned. Og det er det som har skjedd her. Det går i oppløsning, det blir sprøtt og det blir misfarget. Samtidig også med den limingen som jeg snakket om, skadet også papiret. Mm. Her oppe så ser vi et papir som ligner veldig på det vi kjenner i dag. Ja, det er et såkalt velinpapir. Det ble utviklet i England på slutten av 1700-tallet for å lage et papir som mottok trykk og særlig trykk bilder mye bedre enn det vanlige riflete papiret som vi ser her. For her så synes ikke disse bunn- og kjedelinjene det hele tatt. Det er helt rent og veldig flott papir. Det ligner jo på det papiret vi ser i bøker i dag, men utviklingen har jo ikke stanset helt opp, for vi ser et nytt element i mange av dagens bøker. Her i dette monteret så viser vi bøker med forskjellige papirkvaliteter, og vi kan jo da se på et helt nytt eksemplar her, nemlig Vigdis Hjorts Arv og miljø fra 2016. Og man kan jo bare gå hjem eller gå inn i bokhylla si og ta frem nye bøker, og så blar man opp bak tittelsiden, da kommer man til en såkalt kolofon, og da ser man dette merket som står her, FS.
CD-kvalitetsmerke, som sier at man har brukt materiale fra bærekraftige kilder. At man ikke driver råhogst på skog og så videre og så videre. Mm. Så det flere og flere forlag benytter seg av det nå. Mm. Men nå skal vi over til et område der det mange individuelle variasjoner ja. Og ikke minst et veldig spennende felt, ja. Bokbinding. Nettopp, fordi det det som gjør boka. Vi kan jo ikke ha en bok hvis vi ikke har bundet inn boken. Og det som skjer ved håndinnbundne bøker på tidlige tider, det var jo at man la jo alle disse arkene som nå var trykt og skulle bli boken, sammen etter hverandre i riktig rekkefølge inn i en slik heftelade som vi ser bildet her. Mm. I denne hefteladen så det spent opp, her det tre med et visst antall hefthyssinger. Og når vi ser på eldre bøker på ryggen, så ser vi at det går sånne bind, som også det heter, på utsiden. Og det spor etter disse hefthyssingene som leggene sitt fast sammen med. Og her, denne syingen av disse heftene kunne gjøres på veldig mange måter. Alt etter kvalitet, alt etter lommebok. For det som nå, det at det eieren, altså helt nye bøker, ble solgt uinnbundet. Helt nye. Mm. Og da var det opp til eieren å bestemme hvordan boka skulle se ut. Og ikke bare omslaget som vi ser her i et skinn, men det kunne være andre, det kunne være stoff, det kunne være papir, det kunne være billigskinn, saueskinn var ikke spesielt fint, mens geitskinn var veldig fint. Alt etter lommeboka. Og samme også med teknikken hvordan man sydde disse leggene fast. Mm. Og så har vi gullet. Ja, og så kunne man, her det jo veldig fine bind da, dette fra 1700-tallet. Her ser vi hvordan man da kan, gjennom denne gjenstanden her, sette løse typer her også faktisk, og stemple de, trykke de på gullfolie på bokens rygg. Det kunne være titel, eller det kunne være bindnummer, og så videre, og så videre. Og så kunne man også, som vi ser her borte, dekorere snittene. Snittene på boken, det det som toppen av boken og på siden av boken. Her snittene sprengt med rød farge. Da tar man rød farge på en børste, og så spruter man på fargen. Og da selvsagt før man har bundet inn boken, så ikke omslaget blir ødelagt. Ja. Du, la oss se på noen av eksemplene på disse individuelle innbindingene som eierne av bøkene selv sto for. Her har vi en rekke eksempler på veldig mange forskjellige bind, men vi kan kanskje stoppe ved denne røde som skiller seg ut her. Og det en bønnebok, trykt til Christiania den også, fra slutten av 1600-tallet. På den tiden så var det veldig vanlig at man ga bort såkalte festegaver. Det vil si at når man inngikk en forlovelse, så ga den vordrende brudgom bruden en gave, og det var gjerne en bok. Og det skulle gjerne være veldig utsøkte bind. Denne boken her bundet i rød fløyel, og vi ser at det hjerter overalt, og derfor tenker jeg at det en festegave. Midtbeslaget hjerter, hjørnebeslagene hjerter, og selv med bokspennene har du hjerter. Og nå det så mørkt kanskje, men snittene ble forgylt og sisselert, det vil si at de skar ut mønstre og dekor i snittet. Det var også veldig vanlig på slutten av 1600-tallet. Og på midtbeslaget her så har du også en initial. Her står det TPS 1684. Og på baksiden står det også et initial som slutter på D. Så den S-en i slutten der nok sønn, mens D-en på den andre siden nok datter. Vi har prøvd å finne ut i kirkebøkene fra Oslo eller Kristiania og omegn for å finne disse to som omsider gifte seg, men det har vi ikke lyktes med. Men du, la oss se hva som skjer når innbindingen blir maskin og masseprodusert. Ja, det som skjer nå på 1800-tallet, det at nå det forlaget som begynner å bestemme hvordan bindet skulle se ut, siden de nå ut i bøkene ikke bare i materie, men ferdig innbundet. Og vi har et tidlig eksempel her av Andreas Munch, som ligger helt øverst der. Hvordan et slik tidlig forlagsbind så ut. Det var for første bundet i stoff, et bomullstoff som heter skjørting. Og de fikk en ganske gjengs dekor, nemlig blind og gulltrykk med ornamenter og kartusjer som vi ser her, hvor du kunne da putte navnet på forfatteren inn i midten. Og disse bindene ble etter hvert ferdigprodusert, løsbind og bare satt rett på, mye enklere og fortere.
Etter hvert så, hvis vi ser på den som ligger ved siden av der, så utviklet disse bindene seg til å bli veldig spektakulære. Mye gull, mye svart brukte man her, har man også blitt rødt. Og det var helt tatt veldig mange syntes disse var veldig fine. Det jo også en litt spesiell titel. Ja, en opiumseders bekjennelse, ja. Oversatt fra engelsk. En som ikke likte disse bindene. Det eller ikke bare jeg, men veldig mange, en god del, likte ikke disse nye bindene. Særlig bibliofile og konservative som var vant med håndinnbundne skinnbind, syntes at disse var vulgære og tarvelige, rett og slett. Og en forfatter som delte den meningen, det var Alexander Kielland. Han skrev et brevvekslet med forleggeren sin i Gyldendal, Hegel, og ga uttrykk for sin misnøye. Han ville ikke, altså både Ibsen og Bjørnson syntes tidens nye stil med mye gull og border og sånt, noe var helt midt i blinken, mens det syntes ikke Alexander Kielland. Han syntes, som han skrev til Hegel, at bøkene nå til dags ser ut som en rekke utmaide bondepiker en søndag formiddag. Han derimot ville ha en enkel innbinding, kun med en strek av gull rundt, hvor man da kunne sette forfatternavnet og titlen inni. Og da kunne til og med en gentleman bære denne boken uten å være forlegen, og den kunne vises i de dannede salonger. Så, ja. Men dette jo et helbind, men her har vi altså det løse omslaget rundt. Ja, her ser vi også et eksempel. Det Bjørnson eller Bjørnsons fortellinger. Og jeg synes de litt fine, jeg også, når jeg ser på det nile blå og alt det gullet. I hvert fall, jeg synes det en veldig fin kombinasjon. Men nettopp for å bevare dette bindet, så kom disse forlagsbindene ut fra forlaget med et smustomslag, rett og slett. Og det ser vi jo at dette det er ikke noe dekor på det. Det bare titlen og forfatternavnet og selvsagt forlaget og sånt nå. Mens i dag så ser man at det motsatt. I dag det selve omslaget som bærer hele bindet. Det det som bindet, det det som plakaten, kan du si, for boken. Så bare gå inn og se på hyllene våre i dag, og tar du av det omslaget, så det ganske kjedelig det som under. Det ikke skjørting engang, det bare papirimitasjon. Vi har rett og slett det altså fra gråpapir til en saksplakat, egentlig. Ja. Men du, vi startet med dette paradigmeskiftet. Ja. Skal vi nå gå til endestasjonen i utstillingen her? Ja, det er jo ganske da, annet. Ja. Her ser vi en Kindle, et lesebrett. Og det jeg tenker når man ser det, og tenker tilbake på det om runden vi har tatt nå, og sett på de sidene ved den trykte boken, som kjennetegner den trykte boken, så det jo veldig mye her som jeg mener forsvinner. For eksempel følelsen av format. Her det jo bare ett format. Du får ikke den tyngden ved å kjenne en stor, tung coffee table book. Eller når du blar i denne coffee table booken, kjenne det tykke papiret, som gjerne For der det ikke noe å kjenne på. Du kjenner ikke innbindingen. Du kjenner ikke tyngden. Og så det en annen ting ved lesebrettet. Nå det veldig mye positivt å si om lesebrettet også, det skal jeg innrømme. Men når vi først på sammenlignet her, det jo i en sånt lesebrett så har du ingen spor av lesing. Du har ingen spor. Hva skal de fremtidige bokhistorikere finne ut av dette her? Og da har jeg bare lyst til å hoppe over igjen til dette monteret her med bokbind. Og jeg blir litt sånn rørt når jeg ser for eksempel de to bøkene som ligger der i sikkert hjemmelaget varebind. Det ene Petter Dass' katekismesanger, og brukt fra 1700-tallet opp gjennom hele 1800-tallet. Om igjen nye generasjoner, og ta vare på det, så har man lagt dette omslagsbindet for å ta vare på snittene foran. Og du ser jo hvor mye de brukt. Ja, det syns. Og den boken ved siden av, som en helt annen historie, har tilhørt Oscar den første, med hans Super Ex Libris, på et nydelig utsøkt bind i rød safian med gullborder, som har stått på slottet. Et sånne spor vil jo ikke et lesebrett etterlatt seg. Nei. Men praktisk det. Veldig praktisk. Ja. Vet jo det når vi skal på ferie. Kan vi ta med helt bibliotek i sekken uten å bære seg hjem. Veldig kjekt. Ja. Da vi ved veis ende og klare for rulleteksten. Vi som har laget denne sendingen, det Emmy Letka, det Live Wedler, og det Katarina Theis Haugan som har hatt regi og kameraføring.
Anna Eidsfeldt og jeg, Ida Berntsen, takker for oss og takker for sendingen her i kveld. Utstillingen står åpen til 18. januar. Det er mye annet å dvele ved enn det vi har gjort her i kveld. Så velkommen tilbake og velkommen hit. Tusen takk for i kveld.